with the catastrophic loss of the pressure chamber. Torsdag 22. juni fortalte redningsmannskapene som har søkt etter Titan at de har funnet fem store deler av det som med all sannsynlighet stammer fra ubåten. Funnstedet er ca. 500 meter unna baugen på Titanic. Vrakdelene er blant annet fra ubåtens karakteristiske nese i akterenden og skroget. Vrakdelenes tilstand tyder på at ubåten imploderte, altså ble trykket sammen av det enorme trykket på 3800 meters dyp. Det er uklart hvor dypt Titan var da implosjonen skjedde. En undervannsimplosjon betyr at trykket gjør at ubåten kollapser innover. Eksperter Dagbladet har snakket med beskriver dette som at strukturen ekstremt raskt klemmes flat fra alle kanter. Deformeres, brytes opp i fraksjoner og raskt spres ut for å så sakte falle ned mot bunnen. En katastrofal implosjon er utrolig raskt og finner sted i løpet av bare en brøkdel av et millisekund, sa Eileen Maria Marty, en tidligere sjøoffiser og professor ved Florida International University, til CNN. Denne animasjonen forsøker å vise hvor raskt og hvordan en slik implosjon kan ha skjedd. Ifølge Marty har ubåten etter alt å dømme kollapset før de fem personene på innsiden merket at noe var galt. Ekspertene sier det er lite sannsynlig at de vil finne noen av de omkomne.